Hei. Du tror ikke vi kunne kanskje bare byttet plass for at svigermoren min er litt var for hvor hun sitter? Jo, det var fint. Å, tusen takk. Vi kan sitte her. Det var bra. Det trekker veldig. Gjør det. Det trekker veldig. Det er kaldt. Unødvendig å sitte rett ved døren. Nå finner jeg en plass nærmere ovnen. Eller dra hjem. Ja, ok. Vent litt da, Astrid. Beklager, men tror du vi kunne bytte tilbake igjen? Ja, det går vel bra, det. Kjempesnitt. Astrid, vi kunne sitte her igjen. Ja. Ja, tusen takk. Sånn sett da, der da. Hvorfor tar det så lang tid da? Synes jeg er så unødvendig. Så vent så lenge. Ja, men se her, så kan du lese litt. Se og hør. Ja. Aldri vært noe glad i det. Benny Borg. Aldri likt svensker. Ta hjemme, da. Det er sikkert fint. Hva? Hjemme? Ja. Altid vært glad hjemme, har du? Ja. Altid vært det. Abonnerte på de 30 årene. Ja, ikke sant? Jeg liker hjemme jeg gjør det. Masse flotte oppskrifter. Mm-hmm. Kalvnyre med tyttebær. Mm-hmm. Biff stroganoff, det lagde jeg mye. Men det er søndagsmat, det er ikke hverdagsmat. Ja, men da er jo hjemme midt i blinken. Jeg kan ikke fordra det nå. Hva? Jeg kan ikke fordra hjemme nå. Jeg kan ikke, jeg synes det er alt for mye kryssord. Jeg synes det er tull. Kryssord. Men er det ikke noe alders, da? Nei, det er ikke noe alders. Jeg ser et alders. Det er borte. Jeg ser et alders. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg ser et alders. Du kan ikke rette meg når du leser en rette. Hva? Du kan ikke gjøre det. Jeg sier det til Harald. Nei, hva? Jeg sier det til Harald. Ja, så gjør det da. Jeg faller. Hva? Jeg gjør det. Jeg faller så lang jeg er. Astrid, nei. Tre. Nei. To. Nei, ok, det er greit. Jeg kunne ikke bare få det bladet du leser. Tusen takk. Ja. Takk. Vær så god, Anders. Det er bra. Påskenummer? Mm. Påskenummer, Anders, i mai? Ja, ja. Det synes jeg ikke noe om. Synes det er unaturlig. Mm. Påsken? Jeg har ikke noe glad i påsken. Du kan ikke gå. Skyllinger og harer. Astrid, og nydelig tar meg. Jeg sier det til Harald, så skiller han seg fra det. Ja. Søsteren min hadde marsvin. Ja, og Grete. Ikke Sølvi og Fritjof, ja, det hadde vært ikke barnledyr, men Grete og Ivar kjøpte hamster til...